Dagsnytt klokken 12. Politiet i Stavanger pågrep i går kveld 4 mennesker mistenkt for å drive med ulovlige radiosendinger. Sendingene, som pågikk i hele går, forstyrret blant annet instrumentene på skolen. Ja, riktig god morgen ifra Merida. Hvor det egentlig er like fint vær så hos Sigurd. Sånn utseendemessig. Men dere kan vel ut av fargetonen se at det er relativt kjøligt her da. Temperaturer sånn på bare et par grader i natt. Og ja, vi skal få ca. 20 grader midt på dagen i dag, så det er litt av en forskjell. Ja, nå er månen, den er ikke så stor lenger. Ove har vist feil på satellittsambandet, holdt jeg på å si. Billedforbindelsen, så vi får sette over til Santa Fe for et langtidsvarsel derifra. Ved Santa Fe. Faen, er det noe som har skjedd? Jeg trodde de visste hva de holdt på med, men hva de holdt på med nå? Vaske teppene. Jeg lurer på om de har kjørt seg fast i Sorpa. Det må jeg gå ut og se på, altså. Herregud, jeg lurer på om... Hva faen står de her for? Har de kjørt seg fast på flat mark? Dere blir de første til å finne ut. Nei, de hadde ikke satt seg fast. De hadde bare stoppet for å ta av kjettingene. Det var det jeg også trodde. De visste hva de holdt på med, og det gjorde de jo. Så det... Akkurat der kan det bli litt sånn... vanskelig. Nei, de visste hva de holdt på med. Det er alltid bra å ha folk som vet hva de holder på med. Nå. Hey, see you guys. All right. Ja da. Det så lett var det, altså. Ok. Skiværet. Men det er påskevær her, altså. Det er nesten, jeg vil ikke sagt at det er sånn badebukse, men nesten badebukse. Ok, her er det bra. Påskevær. Der tenker jeg. Jeg har holdt på å skjene gulvet litt. Ja, kan dere se det? Hunden i nabolaget er litt sånn stresset, tror jeg, på det at elektriske kom forbi. Men de har ikke ødelagt noen ting. Ikke en dritt. Ikke kjørt over en. Wow. Det var utrolig bra. Faen ta hunden, altså. Så da har jeg altså fått trimmet treet. Ja, disse gjorde en mye finere jobb enn andre år. Jeg mener, det ser jo ikke pent ut nå på vinteren, men jeg skjønner ikke hvorfor de bare ikke vil ta hele det treet, men det... Akkurat det burde jo jeg bare drite i. Så det skal jeg. Så igjen, dette er slutten på dette. Jeg vet ikke om, er dette en direkte
Nei, dette er bare sånn premierevær. Så jeg kanskje ikke skal på en måte... Det er det med de der tunge trøkkene, vet du, når det er så frøse, men altså, drit i det. Men dette er premiere. Ja, premiere, ja. Så jeg vet ikke, liksom for å få det til å virke litt tidsaktuelt, kanskje skal si, og her kommer tirsdagsværet. Eller vent nå, kanskje jeg bare skal si, her kommer været for resten av januar. Fint, tror jeg det skal bli. Skikkelig fint. Åh, deilig. Jeg likte de par siste årene så har ikke bladene falt av på treet, så jeg tror så alt de er litt sånn brune, så har han i hvert fall blader på trærne. Ok. Ja, det var alt herfra, altså. Det er jo litt kaldt. Litt kaldt og litt varmt om en annen. Men deilig. Først og fremst deilig. Oi. Ok. Blogg videre. Ha det bra godt, folk. Jeg hører ikke de sier at det skal være. Ja, takk, Knut. Ja, jeg ser at de har fått snø i Øygarden også nå. Bare se på fjellene der, på andre siden av fjorden. Hva i verden er det som foregår på Sturebasen akkurat nå? Har de utblåsing på Sturebasen? Jeg klarer ikke helt å se om det skjer noe med Ingstad. Vi får se litt senere. Ja, riktig god lørdag og velkommen til Kaffebloggen. Værmessig så er det jo bare en nydelig dag her i Merida. Det skal dere få se snart, for vi skal ut og se på Mac Mini. Om jeg har råd til det. Jeg har jo sett på nettet også, og vel... Jeg har strengt tatt hverken råd til PC eller Mac Mini, men jeg hadde jo en direktesending i går, da. Det var ikke så forferdelig mange som så på den, men jeg synes det var så kjekt da, sånn med sånn direkte respons og diskutere hva som helst egentlig. Neste direktesending tar jeg på mandag klokka 18 for øvrig, for de som har lyst til å være med på det. Og det ga mer smak enn å bare sende fra iPhonen min er litt lite tilfredsstillende, for jeg har så liten kontroll på sendingen, synes jeg. Jeg får starte den, og den starter som regel litt før jeg aner det. Men det har jeg blitt vant med nå, så nå vet jeg hva tid sendingen starter i det minste. Men det å få avslutte den, sånn at jeg ikke kapper slutten av, det synes jeg var en vanskelig øvelse. Men jeg finner vel ut av det også etter hvert. Men jeg vet at med de programmene som du kan sende med både fra PC og fra sånn Mac, så har du litt mer kontroll på det hele. Og så kan du da også vise innslag, og det går også an å ta inn andre YouTubere på direkten, så man kan ha en samtale. Jeg har sett Jan Sverre gjør det, så jeg vet det går an. Men det går ikke an med en iPhone. Og heller ikke med en iPad. Det er det bare sånn. Direkte fra kamera, det hele. Og det er jo for så vidt kjekt nok det, altså. Men jeg liker jo å lage litt innslag, og jeg liker veldig godt å motta innslag. Så takk til Sigurd og Knut. Og ja, jeg går ut ifra at Ove jobber med sine tekniske problemer og bidrar så snart han kan. Jeg vet han skulle få installert fiber. Jeg håper du har valgt en av de gode leverandørene, da, for det er forferdelig mange dårlige fiberleverandører i Spania. Jeg har vel endt opp med at Telefonica, de er det statsdrevne teleselskapet Telefonica, som de fleste kjenner som Movistar, siden det er det de markedsfører seg under som
at det ligger litt sånn spøk i det da. Movistar. Altså det betyr rett og slett bare mobiltelefonstjernen, men det høres jo ut som det engelske ordet. Så det er en sånn liten spøk de har lagt til når de valgte Movistar som firmanavn for mobildivisjonen. Og du vet, den har jo blitt så stor at det er jo for det folk kjenner de som i dag. Så Movistar Telefonica, de vil jeg anbefale, for de er bare superraske. Jeg har prøvd alt annet, og det er grusomt dårlig. Verst vil jeg si Orange med jazztell på tredje jumbo, eller annen jumboplass. Og så kan du bare fylle på de som er. Altså, de er ikke noe særlig gode, noen av de. Kanskje Vodafone hakket bedre, men der mottar du noen merkelige regninger som jevnt over er dobbelt så høye som de skal være. Så jeg advarer mot Vodafone. De prøver å lure deg på regningene de. Nei, som sagt, vi skal ut og så se etter maskin til å produsere kaffebloggen direkte på. Jeg kjøper den ikke i dag. Jeg har ikke råd til det, men jeg har en spareplan. Og så er det sånn, jeg har siden Sigurd var her gått ned over 9 kilo. Jeg kan snart si at det er 10 kilo. De pengene som jeg har spart på det, har jeg spart. Så et par uker til med slanking, så har jeg nok råd til å kjøpe maskin. Nei, det er liksom så mye kalorier det er i øl, for eksempel. Og etter bare Balthazar ble stengt, så har vi vært på noe bar i det hele tatt siden. Nei, vi var jo sammen med hele den der gamle vennegjengen på en bar, men jeg tenker at om jeg og Endre har gått på noe bar, jeg traff jo kuderne damer, jeg rotet litt på en bar, så jo da, jeg har vært på et bar 2 ganger, men jeg tenker sånn vanlig, sånn som når jeg og Endre igjen har gått ut på formiddagen og bare tatt noen øl på en bar. Jeg tror ikke vi har gjort det siden Balthazar stengte. I dag er det jo så fint solskinn at kanskje vi skulle tatt en tur bort på Casa Flores og så det der i solsteigen en liten stund og drukket en halvliter eller 2. Men vi får se. Vi skal nå i hvert fall først av gårde til både Carrefour og til Vurten og se på PC-er og minimacker. Og jeg har som sagt sjekket på nettet også, men det som skjer ofte på Carrefour at de har noen merkelige uannonserte tilbud. De kan ha plutselig 50% på en maskin, bare sånn. Det er sånn som Carrefour gjør for å få folk til å gå i butikken, rett og slett. For det er mange som vet om det, at plutselig så er det produktet der kjempebillig, bare en dag da. Tilfeldigvis, jeg skulle kjøpe meg en ny dongeribukse i forrige uke, og de koster vanligvis 7 euro, så det er jo vanligvis ikke noe særlig dyre uansett. Men den dagen der hadde de sånn sjokktilbud på 1 euro, så jeg kjøpte mer enn 1 bukse. Men jeg kjøpte ikke for mange, for at, som sagt, jeg trenger ikke nødvendigvis så store bukser så veldig lenge til, håper jeg. Det største kaloriinntaket jeg har nå, det er vel melken jeg har i kaffen. Ja, så litt øl og av og til. Og spiste på Kinabukken. Så er det ikke akkurat noe feite mat vi spiser. 2 stykker med kålmannsjus og en stykke sushi. Og så en tallerken med steikt fisk og grønnsaker. For øvrig veldig, veldig fint. Ufint anrett av han som steikte han. Han pleier å gjøre en bedre jobb enn det. Det var en stygg presentasjon, men maten var god. Og du vet, hvis du spiser deg stappmette på sånt, så har du allikevel ikke tatt den så voldsomt mye kalorier. Det er vel helst den der, fullt på å si Balthazar-taperen. Ja, det er ikke bare Balthazar har sånne kaloririke taper, det er jo
nærmest standard i alle barer i hele Spania. De serverer veldig, veldig feitende taper. På Pestorejo, der serverer de bare Pestorejo som taper. Det den eneste taperen du får på Pestorejo. Ja, du kan jo kjøpe andre da, men jeg snakker om sånn gratis taper. Det er jo mye det som gjør at vi går på steder, det at de har, etter hvem som har best gratis taper. I øyeblikket det kanskje han Carlos, så den som har best gratis taper, tror jeg. Men det litt langt å gå, så det gjør vi ikke så ofte. Svensken også, han som ligger på helt andre siden av byen, har jo også veldig bra standard. Lenge siden har vært der. Det så langt å gå, han forstår det også. Vet han Bo, svensken, han som bor midt i byen, han går heller ikke opp til han svensken i Bodegårdenes bydelen, for han også synes det for langt å gå. Men han svenske, Bo, han treffer jeg ofte, egentlig på bare han Carlos, men siden vi ikke har vært der siden før Balthazar stengte, så har jo det også blitt en liten stund siden da. Nei, jeg må vel begynne å gå litt på barer igjen og bli litt sosiale. For det sånn i Spania, det der du sosiale, det veldig lite hjemme i husene til folk det foregår. Altså dette huset her stort, det har 5 soverom, det har etter spansk standard en veldig stor kjøkken. Altså, ja, det vel ikke så liten i forhold til norsk standard heller, denne kjøkkenen. Og så det 2 svære soverom. Det ene med eget bad. Det 2 komplette bad med dusj og badekar og BD og det hele. Og så utenom så det et toalett i første etasje, så du slipper å gå opp og pisse hele veien. Eller hvis du har gjester da, men det har de jo som regel ikke. For stuen så knøtt små. Jeg synes synd på naboen som har 2 tenåringer nå. Heime har lyst til å ha hjemmefest, han får noe lov å ha det av og til, da. Men da må jo foreldrene ut, for det ikke plass. Altså, heime kan jo ikke ha kameratene sine inne i stuen, foreldrene, eller hvor i all verden skal de gjøre av seg i den lille stua? Sånn det i Spania. Så, nei, det skjer helse- og sosial kontakt ute på barene. Så vi må vel begynne å gå litt på barer igjen. Jeg snakket litt om at jeg hadde tenkt å flytte, men det har man altså ikke tenkt å gjøre. Men det har litt med disse her hetebølgene. Man har tenkt å finne en alternativ løsning. Det kan jeg jo si litt om senere. Enten det blir i dag, eller mest sannsynlig tar jeg det vel i morgen, for jeg ser meg opp i 11 minutter med babling allerede, og så skal vi jo vise litt av været fra den turen til Carrefour og Vørten. Det tar i hvert fall et par minutter. Så kaffebloggen i ferd med å bli lang nok i dag. Men nå skal vi altså ut på tur og se på PC og Minimac. Jeg tenkte vi kunne se på været i Mérida mens vi kjører opp til Carrefour.
Ja, her vi fremme på parkeringsplassen til Carrefour. Vi var jo her for et par dager siden og fant ut at de hadde en PC, så det hadde gått an å kjøpt hvis jeg hadde hatt litt mer penger, men håpte på at de skulle ha sånne overraskelsestilbud. Men det hadde de ikke i dag. Sånn vegg i vegg med Carrefour ligger McDonald's, og de har jo til og med innredet treningsstudio på McDonald's. Ja, i toppen av bildet der kan dere skimte skiltet til McDonald's. Vi skulle ha Støvørten, og der er det Burger King. Så det er burgere å få uansett hvor hen du har lyst til å handle. Og det som er litt spesielt med denne Burger Kingen, at den er åpen 24 timer. Jeg har ikke noe mot denne Burger Kingen. Det er den som ligger nede i sentrum jeg ikke liker, som har ødelagt hele plassen. Nei, denne her har jeg rett og slett ikke noe utsetter på. Men så var det Vurten da. Har de noen gode maskiner til akseptabel pris? Ja, de hadde veldig lite. Så vi gikk bort og så på en ny plass. Og de hadde også veldig lite. Jeg får se mer på nettet. Jeg har jo ikke råd riktig ennå likevel. Ja, her ser vi noe som er så typisk spansk som det kan bli. Parkering i rundkjøring. Det synes jeg er helt topp at det er lov. Nå er det ikke sånn at det er noen lov som sier at det er lov å parkere i ytre filen i en rundkjøring i Spania. Ei heller at høyre fil i en gate med 2 filer er beregnet til parkering, eventuelt dobbeltparkering. Det er ingen lov som sier at det er tillatt. Men spansk lokalpoliti, det er jo de som eventuelt deler ut bøter og tilkaller tauing og sånt, så de aksepterer det, så lenge at du ikke blokkerer noen. Hvis bare trafikken kan passere. Og hvis du dobbeltparkerer, og noen da kommer og begynner å tute bitte litt med hånden, så skal du være i stand til å flytte bilen din i løpet av mindre enn 1 minutt. Da aksepterer alle dobbeltparkering. Ja, jeg har etter kjøreturen skiftet kaffen ut med Steinberg Sinn, som jeg så mange ganger har anbefalt. Og jeg tror det siste gangen den kommer i sånne plastikkgreier. Og det er en god nyhet. De er nå forbudt i Spania. Tenk deg de i sjøen. Kommer det en fisk inn der, setter seg der, så har han den rundt. Kommer det en fisk inn der, det kan til og med komme flere fisker inn og setter seg fast. Tenk deg, går det i en stim, fanger du 6 fisker sånn sammen. Kommer seg aldri ut. Nei, det er godt at de blir forbudt. Så nå skal de bare pakke seg krympefilm. Og det tror jeg har vært gjort i Norge allerede en stund. Kjøpte noen flasker med øl med for Balthazar. Og det var ikke lenger sånn 6-pakninger, sånn som jeg vant det med. Nå var det 4 pakninger i krympefilm. Det så ut som det var fullstendig gjennomført, at det ikke var sånn på ølboksene heller. Så verden går fremover til og med i Spania. Jeg må si at jeg synes spanjolene har blitt veldig flinke til å holde det rent. Når vi kom her til for 14-15 år siden, så synes vi det var mye søppel overalt. Altså, det var ikke rent og fint. Det var rett og slett skjede og forsøpla over veldig, veldig mange plasser som ellers kunne ha vært fine. Men det har skjedd en veldig, veldig positiv utvikling. Altså, folk hiver ikke søppel i naturen lenger.
hadde en liten teori om det, så jeg fortalte det til Lukas Paco, og han mente at jeg kunne være inne på et poeng. Du vet, i Franco-tida, da gjorde folk opprør på den måten de kunne. Og det å bare hive masse med drit på et jorde, det var en måte å gjøre et slags opprør på. Og det ble en måte å bli kvitt problemavfall. Men i løpet av de siste årene nå så har det blitt satt opp sånne miljøstasjoner for resirkulering over hele byen. De er over det hele. Du kan levere inn selvfølgelig restavfall, men glass, papir, plast, brukt matolje, og en rutine for brukt motorolje. Den skal bare plasseres med siden av dunken til matoljen og merkes med at det er brukt motorolje. Og har du gamle møbler eller vaskemaskiner eller hva som helst, så bare setter du det med siden av miljøstasjonen. Så når de henter det sent på kvelden, så noterer de seg det at der står der et bord eller en sofa eller et kjøleskap som må hentes. Så neste morgen så kommer det en bil til de plassene de har notert seg på kvelden, at det står ting som skal hentes, og tar det med seg. Og det koster oss ingenting. Det er jo en renovasjonsavgift, altså, men den er veldig låg, synes jeg. Det er ikke mye vi betaler i renovasjonsavgift. Mye av det er 35 euro i året. Jeg tror det var noe sånt. Får en regningen i året på det, det vil si det får egentlig ikke regning. Det blir automatisk trekt i banken, sånn som det meste gjør av sånne faste utgifter. Det går jo aldri å betale regninger i Spania. Du lager avtaler, så gjør at regningen blir direkte betalt i banken. Sånn garanti for at hvis du ikke har penger på kontoen, så vil jo ikke banken utbetale pengene. Det er ikke det, altså. Det er ikke noen sånn ubetinget garanti for mottakeren av pengene, men det øker i hvert fall sjansen. Det gjør i hvert fall umulig å glemme det. Jeg synes det er et greit system. Mange synes det er et veldig sånn påtvunget system, men jeg synes det er et ganske greit system. Slipper jeg å tenke på regningene, de går av seg selv. Jeg har jo for så vidt noe lignende i Norge med denne autogiroen, men det er et litt annet system. Det fungerer litt annerledes i Spania. Jeg synes jo den norske autogiroen er på en måte enda greiere, for den kan du kontrollere via nettbanken. Spansk nettbank det er under utvikling. Jeg har nettbank for så vidt på den banken, så jeg bruker den som ligger nede i Pedersgade, nede i gågade, den som heter Libabank. Pedersgade, hva er verden var jeg blant det for? Libabank i gågade. Men hver gang jeg skal logge inn, så er det et eller annet gale, så jeg har aldri fått brukt det, så det gjør at jeg må ned og så oppdatere bankboka mi 2 ganger i måneden i maskinen som står nede i gågade. Det skader ikke å trimme litt, det er jo fint vær. Veldig, veldig fint vær, egentlig. Ingen kommentarer, så jeg har observert. Det er vel på grunn av at det er så mye kommentarer i chatten. Jeg lurer på hvordan denne direktesendingen i går på 2,5 timer mest det var. Jeg hadde planlagt sånn 55 minutter maks ferdig før Dagsrevyen, men det ble det nå ikke. Jeg vet ikke, tør jeg høre på den? Jeg tror ikke det. Jeg tror ikke det var så mye utritning. Jeg tror det var koselige. Det var ikke så kjempemange som var med på den, men det var kjekke folk som var med. Jeg har vært inne og sett på Prikken sin spilling av Fortnite i dag også. Det er ikke noe jeg kommer til å begynne med Fortnite. Jeg gjør ikke det. Jeg er for gammel, rett og slett. Jeg er rett og slett for gammel. Det er ikke noe annet å si om det. Men nå vet jeg ikke om jeg har så mye mer å berette. Jeg må konsultere nettet nøye. Og så når det gjelder PC eller Mini-Mac. Og så må jeg gjerne ta en tur til Baderås, for vi må jo ta en tur innom
Mediamarkt og se hva de har å tilby. Det hender jo at de også har bra priser. Og da, når vi først er i Ballerås, så kan vi jo stikke innom den store fruktbutikken. Der har de jo utstilt hvert eneste epleprodukt som finnes. Så du kan prøve de. Så det er vel noe vi gjerne kommer til å gjøre i løpet av begynnelsen av uka. Neppe på mandag, men kanskje tirsdag, onsdag. Men i hvert fall, da vil jeg bare takke for i dag. Ønsker dere en riktig, riktig god lørdag. Og det blir jo kaffeblogg i morgen. Sånn premiere klokka 17. Jeg håper at Ove innen den tid har fått orden på sine tekniske problemer, så vi får se hvordan det står til der også. Og så på mandag, da skal jo han ha direktesending hvis teknikken fungerer. Jeg tror ikke han hadde direktesending på mandag, så jeg fant i hvert fall ingenting, og jeg har heller ikke sett noe på YouTube. Du får komme med tilbakemeldinger på det, Ove. På mandag så skal det også være direktesending her på kaffebloggen klokka 18. Jeg prøver mandag, se om det kan være en god dag. Det var en kjekke dag i går på fredagen, men det var litt få. Onsdagen, da var det riktig mange, så onsdagen så var det en god dag. Så nå prøver jeg da mandag og onsdag, og så får vi se om det er gode dager. Så vi snakkes i morgen klokka 17 til ny premiere på kaffebloggen. Riktig, riktig, riktig god lørdag alle sammen. Jeg må nesten slutte med å vise hvor fint vær vi har fått. Og her er det riktig varmt nå. Her på trappen er det 28 grader. Det er klart det er ikke helt realistisk, altså, men det er rett og slett ganske behagelig. Det er nesten så det har kommet vår til mer livet. I Øygarden så det jo i hvert fall ikke vårlig ut. Der så dere det ligger jo snø nesten helt ned til sjøen. Der med Sturebasen. Og på fjellene i andre siden av fjorden ligger der nok så mye snø. Ja, nei, da vil jeg bare enda en gang si takk for i dag. Riktig god lørdag, og vi snakkes i morgen til premiere klokka 17.